Jeg heter Kristin Holte. Jeg 33 år. Jeg profesjonell CrossFit-utøver. Nå til sommeren så reiser jeg til CrossFit Games for 7. år på rad. The winner take all final heat. Keep your eye on the middle of the field. That's where Kristin Holte, Jamie Green and Sherry Helmedotter are. They have the fastest times coming into this final heat. Sprint-eventen var jo selvfølgelig morsomst fordi jeg vant, og altså den utrolig gode stemningen det var rundt det eventet. Det var vel dag 2 når vi skulle gjøre Murph. Murph is underway. Same thing for the women as it was for the men is that 1 mile run. Det var mange, inkludert meg, som fikk det skikkelig tøft underveis. Så jeg endte opp på medical sammen med 8-9 andre. Klarte ikke å stå på beina. Den lørdagen der bestemte jeg meg for at jeg skal aldri til games igjen. Så her kommer Kristin Holte. Det er Holte i tredje! She's going to finish 6th place. The Holte is in. Hvor mye orker man å pushe? Følelsen når jeg kjenner at jeg vinner over de indre demonene. Den følelsen helt fantastisk. Da føler jeg at jeg har vunnet uansett hvilken plassering jeg får. And now for our 2nd place female, Kristin Holte!